Jeg vil si det, for det skal bestå nå for meg. Da begynner vi bare. Da ønsker vi velkommen til fredagskommentaren, og jeg pleier å si velkommen til meg, Johan, men nå er det jeg som er gjest hos deg. Tusen takk, og det er veldig hyggelig at du kommer hit til sentrum. Ja, for nå er vi nemlig på sentrum videregående skole, og nå kan vi se litt utover den fantastiske utsikten som er her mot Glomma. Er det ikke vakkert? Nydelig. Ja. Du kan egentlig drømme deg bort når du ser elva renner nedover og fine sentrum sydsiden, så nei, her er det bra. Her er det veldig bra. Mm. Du, vi skal jo oppsummere uka her i Kongsvinger, og det har jo vært en rekordkort arbeidsuke i hvert fall. Selv om vi har hatt mye annet som har skjedd. Ja, men hele uka i seg selv har vært fantastisk da. Ja. Med pinsefeiring, og så har vi hatt 17. mai. Og da, når vi gikk samlet på kirketorvet og så alle de barna, og vi begynte med toget nedover så langt, så mye folk, hele veien rundt, må jeg si, jeg var stolt. Utrolig fint, var det ikke? Jeg kjenner jeg får frysninger, jeg bare vi prater om det nå. Nemlig, så kom vi hit ned til skoleplassen, fyltes opp, det var helt smekkfullt overalt, og oppover skråningen i byparken, nei, det var bare, jeg var stolt. Jeg har aldri sett så mye folk, tror jeg, samlet her nede, med, og alle festpynta og glade, og barna løp rundt omkring, det var ordentlig fint. Bare, du vet at, det var bare smil. Ja, det var bare smil, og fantastisk vær i tillegg da. Nemlig. Du, jeg var oppe på festningen, og filmet på oppstillingen der på morgenen. Veldig fin opplevelse, så det anbefaler jeg flere å ta turen opp dit før barnetoget begynner fra kirketorget. Og da filmet jeg litt ulike filmer i løpet av dagen, og vet du hva, det er over 20 000 mennesker som har sett de filmene som jeg lagde på mitt Kongsvinger. Det betyr at det er stort engasjement. Det er fantastisk. Det er kjempebra. Og så har vi jo ikke, det er jo ikke bare at vi har da det på forhånd, så har vi barnetoget, men så har vi også 18-14-tilstillingen der oppe også, som man slett ikke kan glemme da. Helt riktig. Så derfor så er det egentlig en full fin pakke hele den dagen, så er verdt å være med på. Du, det er jo, vi må jo gå litt inn på at noen har gitt en tilbakemelding på at nå med toget som går fra kirketorget og ned til her ved byparken og byscena, og at hele arrangementet skjer her. Noen savner jo det gamle tradisjonen ved at man gikk videre tilbake til hver sin skole, og kanskje det at man faktisk også gikk forbi gamlehjemmene eller eldresentrene. Men nå sier jo FAU-ene da, både i barnehagene og på skolene, at de er veldig fornøyde med sånn som det er nå. Hva tenker du om det, Johan? Altså, når det er det fine været og den rammen vi har hatt nå, så er det helt fantastisk. Samtidig så har jeg også hørt noen tilbakemeldinger at det blir så stort, det blir litt for mye unger, og barna tenker, oi, hvor er mine og klassen, slik at det kanskje skal gjøres litt annerledes, men jeg elsker rammen rundt det. Men likevel så tenker jeg nok at 17. mai-komiteen bør vurdere, skal vi ivareta eldre senter, andre steder med et eller annet arrangement, musikk, noe som på en måte gir den stemningen som alle fortjener å få 17. mai. Mm. Så det tror jeg nok bør vurderes. Mm. Og så vet jeg at det har blitt tatt opp dette med skolekorps. Klarer vi å få til et skolekorps i Kongsvinger igjen, tror du? Det er noe av det som jeg virkelig savner og kunne godt tenkt meg. Men det er jo avhengig, for det første så må det ha noen som er en kjempeildsjel. Ja. Men jeg tror nok det at kommunestyret ville nok vært villig til å være med og hjelpe til med penger. Tror du det? Ja, det tror jeg, for at det tror jeg er noe som lager identitet og stolthet for oss alle sammen. Ja. Så derfor så mener jeg og tror at det ville nok noen vært med på hvis det var en ildsjeler der. Det hadde vært litt morsomt. Ja. Det er jo noen fra kommunene rundt som pusher litt på oss i Kongsvinger og sier at dere må klare å få til et skolekorps. Så vet du hva, da synes jeg vi skal spille den ballen litt videre og se om det finnes noen ildsjeler der ute som kunne tenke seg å og liksom bli med å dra i gang dette her, for man trenger noe med kompetanse også. Musikk og identitet, og det bygger stolthet, og det bygger byen vår. Det er, nei, det er rammen der som er fantastisk, og bare det når man gikk i 17. mai-tog og hørte egentlig trommene og sånn, da begynte jeg automatisk å marsjere, og det var kjempegøy. Det var helt, nei, det er fint med Drum Ladies og sånn, og veterankorps er veldig nemlig bra, så det er mange dyktige folk. Men vi trenger skolekorps. Ja, vi trenger de unge også. Mm, du, jeg tenkte på en annen ting, at nå er vi her på sentrum, og du er jo lærer her på sentrum videregående skole. Det er en fantastisk skole, Johan. Ja, vi flyttet inn her desember 2008. Og de første gangene jeg gikk her, for det første er det stort nytt, men det jeg likte aller best, det var at den integreringen mellom sentralskolen og den videregående skolen gikk en tur inn i gamle, jeg gikk jo når jeg var på barneskolen, så gikk jeg på sentralskolen her. Ja.
Jeg følte meg da flyttet mange, mange år tilbake når jeg gikk i trappen her, for det er akkurat i samme mønster, samme stil. Så nei, hele miljøet her er jo fantastisk, så det er både inspirerende og fint å jobbe her, og veldig bra for elevene. Du er jo lærer, men jeg sa vel kanskje ikke innledningsvis at du er jo også politiker, ikke sant? Du er representant i kommunestyret for Fremskrittspartiet, og du er også leder for Fremskrittspartiet i Hedmark. Kan du si, hvem er Johan Aas utover det at du er lærer og politiker? Jeg er Kongsvinger-gutt. Jeg er gift og da har bodd her nå i veldig mange år. Var borte en liten periode, men kom tilbake. Den store interessen min og den store hobbyen jeg har hatt i mange år før jeg begynte med politikk, det er hunder. Jeg driver reist land og strand rundt og utlandet og alt med hund på hundestillinger og vist frem hvor pene hunder jeg har. Pluss at det går tur i skogen og det vi har her i området med hunder, det er rekreasjon, så det er deilig. Så det er på en måte den. Men nå er det blitt at nå er det vanlig med turer, og jeg rekker ikke den utstillingsbiten lenger, for nå tar politikken veldig mye egentlig. Ja, ja, det forstår jeg. Men det er gøy. Ja. Som politiker så har jo du påvirkningsmulighet, og vi snakker litt skole og utdanning, og jeg pleier jo alltid å si at skole og utdanning er utrolig viktig for Kongsvinger og egentlig for alle byer og regioner. Nå står vi på sentrum, rett bort i gata her nå, så holder de på å bygge det som het tidligere F-blokka, som skal bli høyskolesenteret 2018. Før den tid så skal ungdomsskoleelevene inn dit mens den nye ungdomsskolen bygges. Tenk så viktig det er med fokus på skole og utdanning. Det er det viktigste. Ja. Det er helt klart. Og i kommunestyret i Kongsvinger, i kommunen som politiker, så sitter jeg også i oppvekstkomiteen. Noe jeg synes er veldig bra. Ja. Fordi der ivaretar vi barn og unge og sørger for at du får gjort de beste rammevilkårene som er mulig. F-blokka, eller gamle husmorskolen, som noen kanskje også tenker, den får jo et ansiktsløft som er helt uten sidestykke. Så det blir jo den lekkere skolen, og ungdomsskoleelevene på Trostland kan glede seg til å flytte den der til høsten. Så det blir bare bra. Også når den fasen er over, så er det jo da høyskolestiftelsen som kan ned, og det også, tenker jeg, er veldig bra for sentrumsområdet og liv og røre. Og så håper jeg at vi skal kunne få enda flere høyskoletilbud, fordi det er viktig å ha enda flere som kan gå på høyskole her i Kongsvinger, som gjerne kommer utenifra også, for det skaper så mye mer i lokalsamfunnet vårt, ikke sant? Både å få andre utenifra hit, men også for å kunne beholde ungdommen vår, i stedet for at de skal reise bort og studere, og så treffer de på en kjæreste eller et eller annet, og får seg jobb andre steder. Nei, vi må ha dem her, sørge for at det blir vekst i byen vår, det er mye viktigere. Ellers pleier jeg alltid å si at det er greit å ha bodd ute en liten stund, å komme tilbake. Vi kan låne bort en liten stund. Ja. Men du, nå er det jo sånn at man diskuterer videregående skolestruktur i Hedmark, fordi at det koster for mye, og man må se på, er det noe som må legges ned? Skal man slå noe sammen? Hvilke tanker gjør du deg rundt det? Altså det som er realiteten er jo at ungdomskullene går ned. Det blir færre elever. Og slik finansieringen er, så er det jo også finansiering per elev, altså blir det mindre penger til videregående skolene. Da må man jobbe smartere fordi pengene man har til rådighet. Det er på en måte grunnlaget til bestillingen. Så har da fylkeskommunen finnet ut 100 millioner kroner må spares. Hvor skal man spare? Derfor så var det den utredningen hvor man hadde noen alternativer, hvor Skarnes var foreslått nedlagt, og så var det litt i forhold til Øvrebyen, og så videre. Men det er klart at vår region er avhengig av at vi har skoletilbud og studietilbud til ungdommen, så det må vi slåss for. Ja. Men kanskje det skal rokeres, vi gjør det smartere, ja, det er jeg med på. Ja. Men vi kan ikke på en måte utradere det vi har her nede. Ja. Så vi må kjempe for de videregående skolene absolutt. Vi har? Absolutt, og prosessen videre fremover nå legges det her ut på høring. Ja. Alle som vil kan komme høringsuttale til fylkeskommunen, og det er i midten av september som den avsluttes, og så skal det vedtas i fylkestinget i desember. Riktig. Nå er jeg også så heldig at jeg er med, fordi jeg er fylkesleder, så er jeg også med i fylkestingsgruppa vår. Ja. Slik at jeg har med muligheten til å være med å påvirke der også, og det er veldig bra. Ja, det er kjempebra. For dette er en viktig sak for oss, for regionen vår. Da kjemper du litt for regionen vår, ikke sant? Selvsagt. Ja, må jeg da. Det setter vi stor pris på. Nemlig. Du, Johan, nå er det snart helg, i dag er det litt sånn grått vær ute, men vi satser på at det blir bedre i morgen, for da er det nemlig Kremmertorg. Visste du at byen vår har arrangert Kremmertorg siden 1994? Det er lenge. Ikke så lenge, nei. Det visste jeg ikke. Jeg visste det var veldig mange år. Ja,
Men jeg må si det er veldig bra, og det er jo så hyggelig når du går ut på en lørdag, og så ser du hele torvet er fullt av de som skal selge tingene sine. Ja. Og med da, nå har jeg jo spådd og lovt egentlig fint vær i morgen. Ja, jeg alle sammen, kom ut. Ja. Men også er det ikke bare det å kjøpe og selge, men det handler om å møtes, ta en kopp kaffe, være sosiale, prate sammen. Mm. Og det synes jo jeg er lime i lokalsamfunnet vårt da. At folk kommer ut og er litt sosiale og møtes, ikke sant? Jo, men bare det å sette seg ute, treffe på folk, se på det som skjer. Ja. Bare det er jo balsam for sjelen, ja. Tenker jeg da. Ja. Så da oppfordrer vi folk til å komme ut i morgen. Absolutt. Ta gjerne turen på Kielkampen på søndag også, hvis... Jo, men det trenger de. Vi må jo ha mest mulig supportere. Ja. For det er klart vi skal vinne. Vi skal vinne. Ja, nemlig. Det er kjempehyggelig. Det var utrolig hyggelig å få lov til å komme hit til sentrum og ha denne fredagskommentaren og praten med deg nå før helgen. Da får du ha en riktig god helg. Takk for livet med deg. God helg til alle sammen. Riktig god helg.